Velkommen. Vi skal denne filmen se på lister. Lister er en spesiell type variabel, kalles også for arrays. Og vi kan tenke på det som en tabell som inneholder da, mange linjer, hvor hver linje kan vi tenke på som en variabel. Vi starter med vårt vanlige HTML-dokument som lenker til kodefila, script.js, og den er tom. Når vi skal lage en ny liste, så bruker vi kommandoen var, som vi gjør når vi skal opprette, deklarere en ny variabel. Og så gir vi den et navn. Det som er spesielt nå er at vi må bruke kommandoen new array. Og det vi gjør her nå er å lage en ny tom liste. Tenk på det som en tabell. Hvis vi nå skal begynne å fylle innhold i denne lista, så gjør vi det ved å skrive navnet på lista. Og så må vi si noe om hvilken linje vi ønsker å skrive innholdet i. Og da gjør vi det ved å bruke firkantparenteser, og så nummeret på linja. Og da kan vi fylle det med hva som helst. Det kan være tall eller tekst eller hva som helst. Vi kan ta noen fag. Informasjonsteknologi 2. Slik, IT2. Kan vi skrive noen flere fag. Min liste. Og da legger vi det på linje 1. Legg merke til at vi begynner på linje 0. Det er den første linja. Da kan vi ta norsk. Og så videre. Vi kan godt hoppe over nummer. Det gjør ingenting, så jeg kunne godt skrevet 15 her. Det hadde ikke gjort noe. Da den havna på linje nummer 15. Disse numrene kalles for indeks, og det er et begrep vi må feste oss litt merke til, for det brukes ganske mye. Vi kan hive på et par fag til. Vi kan ta matematikk, og så kan vi ta med en til. Vi kan ta med engelsk, slik. Da har vi fire fag nå. Så det jeg har gjort nå er å lage meg en liste, kall det en tabell, hvor vi har ulik informasjon lagret på forskjellige linjer her sånn. Når vi da skal hente dette ut, så gjør vi det på vanlig måte, som med variabler. Vi kan skrive ut i konsollen, og så skriver vi navnet på variabelen, og den linja vi ønsker å skrive ut innholdet til, for eksempel linje nummer 2. Hvis jeg lagrer dette nå, og så kan jeg jo kjøre programmet, og da ser vi, da er det matematikk som blir skrevet ut av konsollog, fordi jeg nå har skrevet ut det som skulle ligge på linje nummer 2. Jeg kan skrive ut linje 1, lagre, og kjører programmet, og da ser vi norsk kommer ut. Så på denne måten her sånn, så kan vi nå velge hvilket element vi skal hente ut.